Still spørsmål i stedet for å gi svar. Hva interesserer du deg for? Hva har du lyst til å lære mer om? Hva har du lyst til å bruke de 2-3 neste årene av livet ditt på? Hva vet du om videregående? Møt eleven der han eller hun er, og husk på at det er deres eget valg. Så still spørsmål i stedet for å gi svar. Unge folk som skal velge utdanning leter av og til etter et fasitsvar. Og kanskje kommer de til deg og håper at du kan gi dem det utdanningsprogrammet som passer best for akkurat han eller hun. Da kan du være den som forteller dem at det ikke finnes et fasitsvar her, at du ikke kan fortelle dem hva de skal velge eller bli. Men du kan stille spørsmål, og du kan lære eleven litt bedre å kjenne, og kanskje bidrar du også til at eleven blir litt bedre kjent med seg selv, og hva som er rett for han eller hun å velge. Og når du som rådgiver er godt satt inn i utdanningsprogrammene, i systemet og i mulighetene med de forskjellige utdanningene, så kan du bidra med denne kunnskapen for å hjelpe eleven med å se hvor han eller hun kommer til å møte på de temaene eller fagene som de er interessert i, som de har lyst til å lære mer om. Noen elever vet akkurat hva de vil, mens andre er helt blank. Noen vet alt om søkeprosessen, mens andre har ikke begynt å sette seg inn i det. Noen drømmer om å bli astronaut eller filmstjerne eller kanskje bare rik, mens andre har lave tanker om seg selv og tenker at de ikke kommer til å bli noe som helst. Som veiledere så vet vi at elevene er forskjellige, og at vi må møte dem alle med den samme respekten, uansett hva de kommer med av kunnskap, ambisjoner, motivasjon eller mangel på motivasjon. Vi kan ha i bakhodet at de kommer til oss for å få hjelp og støtte.